spille litt Bedwars på PvP-er sammen med... Halla, halla, Willy Plays! Nå kommer recordingen til meg. Halla, Wow. Halla. Ok, vi spiller Bedwars på Medieval igjen. Yay. Yay. Det er gullig. Se, jeg har fått juleskin. Halla. Jeg kallte deg nettopp gullig, se. Jeg kallte du meg, Garlis? Det er han som har laget juleskinnet mitt, altså. Er det? Det er jo utrolig kult juleskin, da. Så... Men vi må lage vi til... Ja, han holder på å lage vi, han, ja. Jeg får følge til han, da. Lager du meg? Lager du litt sånn armor til meg? Men jeg holder på å defende senga. Jeg bare YOLO-er i spawn. Ja, vi har fått tak i spawn nå. Er støkk? Nei. Jo, men er støkk med senga? Har du pickaxe? Du må hjelpe meg. Jeg skal bare ta fire... Da bare breaker jeg med armen. Jeg gjør det. Folkens kan jo klare 100 likes for facecam, så setter jeg trusselfus på det. Det er kanskje ganske mye, men... Åh, oh, shit! Ah! 100 likes. Ja, folkens, ta oss og sjekke Dealer Place. Han har snart 1000 subs. Det er egentlig ganske sykt. Ta oss og sjekke den ut. Link i beskrivelsen, så... Pass deg! Der, ja. Ut. Jeg har sjekket Slayer, Andreas, for de som ikke har sjekket ut han som ser på min kanal. Ja, jeg gir det, folkens. Gjør det. Ellers, ja, alle vet jo om Slayer, altså. Jeg lager meg litt støff. Jeg har bue. Har du bue allerede? Ja, jeg er så pro ut. Jeg har ikke chestplate, da. Det var noe litt synd, ja. Men... Vi må... Vi kunne jo tenkt å ha tatt ut rød, da, på grunn av dem er to. Ja, nå går vi og bare tar... Åh, har vi mistet senga? Nei. Nei. Åja, det er... Åja. Vi kan gå og bare ta rød nå, det blir lett, sier vi. Jeg trodde han var på laget mitt, så... Døde du? Ja. Sleia. Jeg lagde meg pickaxe. Greier å skyte ned han. Han er rød fjumpen der, vet jeg på å si. Så jeg satte Drulus i pris på om dere sjekket et Willy Place, som jeg sa i sted. Han vil være i beskrivelsen. Så, og så må dere minst ikke ta og sjekke ut Paperlops, det er et utrolig bra server, som jeg sier i hver video. Jeg får vel YouTube-rank på 1000 subs, ikke sant? Ja, du gjør nok det. Jeg gjør nok det. Åh! That shot! Jeg skjøyte en fyr sånn langt unna. Ja, men du lager review da. Ja, jeg skal lage review. En sånn dritbra edited review. Sånn der, ja. Editing skills. Åh, shit! Jeg skal gå og ta rød nå, jeg. Og jeg har satt veldig stor pris på om dere har lagt igjen en kommentar om dere har lest oss mer av meg og Willy Plays. Også for hans del, for dere som ser på Willy Plays sin kanal også. Så jeg har satt et stort pris på om dere har lyst til å se videoer med meg. Oi. Det var en fyr som bare hoppet. Han er jo bare hoppet ned. Han tar meg. Jeg suger PvP av grann, ass. Jeg tar ut rødene, info. Nå er rød sin seng borte, og nå... Oi, det kommer en blå! Nuburk dreper meg! Åh, jeg tok akkurat Nuburk. Shit. Det er vi som er på grønn, og så er det en rød. Tok du senga til rød? Ja, han rød er der. Han er død nå snart. Ha det rød. Nei, vet du. Han prøver å fistfight meg. Da er det bare ett lag igjen, da. Ja. Dette gikk jo rett og slett, jeg vil si. 3-3. Men gidder du å lage enderskist som vi kan ha her? Jeg skal bare skyte han der. Der er han ute. Herregud, jeg er god i bu i dag, ass. Jeg skal lage enderskist. Jeg lager enderskist nå. Ok, nice. Det er også å lage meg en bue. Skal vi se. Arrow. Der. Sånn. Skal vi se enderskist. Og så legger jeg en enderskist der. Tydeligvis. Hvorfor la den der?
Jeg vet ikke. Det er ikke noe å si hvor jeg legger den her, da. Nei, nei da. Så gjerne kommenter hva dere skal gjøre i jul, da. Som dere som ser på videoen. Ja. Det er alltid kos. Det er jo snart jul, er det ikke da? Jo, det er. Jeg skulle lage meg mat, og så lager jeg full med kaka, faktisk. Kaker? Ja, jeg lager tre kaker. Jeg bare plasserer meg ute. Så flink du er. Jeg vet. Jeg er pro, vet du. Kaker er godt, da. Og jeg driver og bare bowler de blå, så jeg skal jo gå og ta de blå allerede. Jeg har ikke den beste bua, men jeg er nest beste bua. Wow, spam! Bo, spam, Willi! Willi, ta han! Jeg bommer! Der, ja. Jeg tok henne. Sleia. De fortsetter til midten, da. Til mid. Nei, det får vi ikke. Oi, jeg er på... Jeg er low. Jeg har falt ned. Oi, jeg er low, jeg også, faktisk. Kom igjen da, hva kan man falle ned? Han er low! Han er inne for han er low. Vi er 8, jeg bare går og lager meg noe bedre stash. Jeg skal lage meg et opusverd. Jeg tror jeg tok igjen en fin. Ja, det gjør jeg. Det er nice. Nøyde. Ok, sånn. Ja, nå har jeg Iron Sword. Lag deg ved oppover. Har du blocks? Oi, ja, eller jeg skal lage litt flere. Vi skulle ha fått ut den med armor. Ja, skal vi bare prøve å rushe dem nå? Tør vi det? Jeg vet ikke. Det er kun ene fyren som har... Igjen. Har ting. Han er med bua. Åh, shit, han treffer meg mange ganger, jo. Hva faen prøver han på? Han overlevde ganske lenge, faktisk. Det blir veldig mye bowspamming, synes jeg nå, ass. Ja, herregud. I stedet ble jeg bowspamming. Jeg treffet han en gang. Herregud. Jeg tror han er litt low nå. Flytt deg, William. Her kjenner han meg. Ja, ok. Jeg skal lage enderpøl, så skal jeg pøle over. Gjør det. Mens dere bare skiter. Er 12 gull da? 12? Ja. Kan jeg få 2 gull, eller noe sånt? Ja. Hvor mange trenger du for å lage ender? Jeg trenger 1 gull til, tror jeg. Sånn, jeg bare putter opp det her. Just in case. Du gidder å lage... Jeg legger 5 gull der. Kan du lage meg et sverd? Ja. 5 gull der. Jeg legger 6, og så lager jeg meg pickaxe også. Sånn. Ok. Og så legger du inn i kista igjen. Ja, men det er ikke flere igjen da. Åja, ja, jo. Der, sånn, ja. Takk. Jeg skal bare lage meg en rod. Vi har 22 iron, faktisk. Da lager jeg den. Og det er den. Sånn. Så nå har jeg litt potion. Vi bowspam med den til døden. Nå har jeg speed potion, så nå løper jeg veldig fort. Nå skal jeg bare pøle over mens de prøver å løpe. Og jeg bare... Jeg er dårlig bra, ass. Treffer jeg nå? Treffer jeg? Ja, traff! Jeg kommer. Her skjøm. Oi, that voice crack. Nei! Ja, vi tar det vi... Jeg prøver å ødelegge senga dem, så kom igjen. Ta, hjelp. Jeg har senga, der. Tok du senga? Jeg tok senga. Det er han her igjen. Der, nei. Jeg tok igjen. GG. Yay. Åh, det var et ganske bra game av oss. Ja, ja. Veldig bra jobba, William. Det skal ha. Tusen takk.
Shoutout til William. Så ja, så jeg vil bare avslutte denne videoen her og si tusen hjertelig takk for at du så på, som alltid. Gjerne til å adde meg på Snapchat, din heter Slayer Andreas. Din er veldig ny, jeg har laget den, så... Skal jeg adde, ja. Ja, så om du som vil ta adde meg der, så snakkes vi i neste video. Lik, kommenter, ja, så snakkes vi. Ha det bra!